vanlig pauserollerevingene. Her ønsker jeg selvfølgelig på helt skjevt og litt smak, slik det litt trøkket opp. Det er ikke mye på størrelse, men det er Hvis dere ikke har på innsatsen, vi klapper på meningen av der ute! Det er strøtt for å gå seg hjem. Så hvordan ser det takk, eller gjerne 5 kanskje. Da ble det så langt så alle kjørte som en gang nå, og vi har 10 stykker bilreisende av 10 storstrekk. Og de skal ta hvem er. Og i firesekundet så var det jo ta fatt deltakelse, synes jeg. Da kanskje vi kommer det etterpå. Men jeg vet at Flemming alt over, så de kommer en gang til.